nemlig en posttraumatisk stressforstyrrelse. Nå har dere anledning til å hjelpe de norske gutta og jentene som har gjort det de kunne for freden i verden. Ved blant annet å kjøpe kassetten som kommer ut den 1. mars i år. Og på denne kassetten så er det et band som heter Nova som har gitt sitt bidrag. Og i Nova så er det en leder som heter Roger Carlsen. Han er vokalist. Han har vært tre ganger i Sør-Libanon, og det var vel kanskje derfor at de bestemte seg for å ville gi sitt bidrag. Her er Soldier Blue. Soldier Blue. From a soul.